Madrox! Men, jeg er enig. Nei. Hush. Fantastisk. To ord. Fantastisk. Det bare er så godt, liksom. Det føles som om bare himmelen bare ligger på tunga di. Ja, det var... Ja, Hva Sjøngard skulle si? Salt er en av de beste tingene i mine liv. Er du en katt? Salt er en av de beste... Det var faktisk riktig det. Ja, salt er en av de beste tingene i min... La mine pine svine grine, som jeg holder på å gjøre nå. To ord. To ord. Fantastisk. Forferdelig at jeg... Vet ikke om det er så lurt. Ikke åpne opp døra. Jo, jeg åpner døra. Subscribe. Det blir det. Hei. Dette er politiet. Polsk ortodoxe lange trange. Jeg vet. Dette er politiet. Polsk ortodoxe lange irriter... Polsk ortodoxe lange... Polske... Polsk ortodoxe... Polsk ortodoxe... Polsk ortodoxe lange ivrige... Polsk ortodoxe lange, ivrige, trange, irriterende, elskende, Polsk ortodoxe lange, ivrige, trange, irriterende, elskende, transhelgere! Hvis jeg enkle trener har hjulpet tusenvis av mennesker! Ringer i dag, får du også en smykle... Smykle?